Hei, takk for sist. Det er lenge siden. Før var det veldig mye sånn galskap og humor og action i Brom. Nå har jeg passert 40 og innser at det viktigste og beste jeg kan gi deg er de mest fornuftige bilkjøpene. Jukekors! Brom er endelig tilbake. Torsdager på TV 2 Zebra.